Ja, på min vandring fra kyrketorg i Moss mot skøytebanen som går rundt den imponerende musikkpaviljongen, ja, der støtte jeg på noen barn og unge. Ja, som kom løpende mot meg i full fisprang. Ja, det er jo snart jul, og julestemningen var på topp i denne skøyteglade gjengen. Ha en super dag, dere. God jul! Senere på kvelden måtte jeg bare ut og teste de nye lekeapparatene som har blitt satt opp her på kirketorget rundt Moss kirke. Selve kirken har vært gjennom en stor oppgradering, og det trengtes nok, da mye av både inventar og utvendig tak var nedslitt av tidenes tann. Fra den flotte julekulen til sklier, husker og klatrestativer, og til og med en liten mekanisk karusell. Ja, så det ble en aktiv slutt på dagen for julenissen. Byens befolkning øker jo år for år, og julenissen har merket seg at barna nå får flere lekemuligheter i byen og ellers i det offentlige rom. Et godt bidrag til de av byens barnefamilier som alltid søker etter fysiske aktiviteter for sine håpefulle etterkommere. Ja, selv julenissen er etterkommer. Ja,